Hvorfor har du valgt å spare til dine barn? Jo, det er nettopp på grunn av egenkapital når de skal kjøpe sin første bolig. Det hørtes smart ut. Nettopp derfor sparer jeg til mine barn også, men jeg litt opptatt av at poden skal kjøre trygt. Så jeg tenker både førekort og selvfølgelig også en trygg bil i stedet for den rånebilen som jeg vokste opp med når jeg var 18.